Ja. Hvordan går businessen da? Det går så det suser, det beste året jeg har hatt. Ja, sier du det? Tusen takk for at vi får komme hit. Det er så hyggelig. Ja, det er veldig flott det. Ja, pass på, så kommer en faktura i posten. I hvert fall ikke pantsette huset ditt, tante onkel, for å unngå konkurs. Hæ? Helt ærlig, Harald, du kommer her og bruser med fjærene, altså. Fin blazer har du, og dyr klokke, og slapp av. Altså, tenk ikke på hva en tante tar, da. Hva hun synes det ser ut. Burde kanskje feil litt for egen død før du begynner å lage ut for meg, som har fått det ting. Konkurs. Klom. Det der skjedde for 15 år siden, det. Jeg betalte onkel Peter og tante Ragnhild året etter, pluss spanderte sydentunnelprogram, all inclusive. Det var det du snakker om. Nei, det var tante som sa det nå, så... Tante Ragnhild? Ja, tante Ragnhild sa hva hun. Hun er senil, du vet det. Hun blander hvem som er hvem, hun blander årstad, hun tror at du er onkel Petter. Er det det du driver med? Hva da? Later du som du er onkel Petter for å trekke vonde, gamle minner ut av henne? Nei, det er det dummeste jeg har gjort. Dette er å gå over streken, altså, for det er gamle, vonde minner som jeg har jobbet så hardt med å bli kvitt. Og det er... Nei, det orker jeg ikke. Nei, det...